Hi, ich heiße Christian Grundewoll, der Chef in NU Reisliv. Und nun will ich dir mehr verlagen. Reisliv ist mye forskjellig. Leiebilerne, Hoteller, Leiligheter, Hytte, Camping, Restaurantene, Opplevelsesbedriftene, Turistkontor, Visitselskap, Guider, Idrettsarrangement, Kulturbedrifter. Alt som gjør at du koser deg når du er på reise. Over hele landet gjør vi jobben din enklere og tryggere. Og det finnes mange gode grunner for å melde sin. Vi er den største medlemsforeningen for reiselivet. Vi er den beste alliansen for nyskaping og bransjeutvikling. Og vi har 15 distriktskontor som kan ditt distrikt. Og vi er den viktigste politiske talsmannen. Og nettverket mitt etter 12 år på Stortinget, det bruker vi. Vi jobber med rekruttering, utdanning og kurs, tilpasset bransjens behov. Og så har vi en knallgod innkjøpsavtale på blant annet mat. Og for mange medlemmer betaler den hele kontingenten, og du får til og med penger igjen. Og får du en juridisk konflikt på jobben, får du hjelp av landets beste arbeidslivsadvokater, om nødvendig, hele veien til Høyesterett. NHO Reiseliv består av flere tusen bedrifter. Og jo flere vi blir, jo mer kan vi få til sammen. Og vi vil at reiselivet skal bli enda viktigere for Norge, også etter oljealderen. Og vi kan gi din bedrift økonomiske fordeler som viser seg rett på bunnlinja. Hjertelig velkommen til oss.